Nej, god dagen Thomas. Hallå du. Long time no see. Ja. Här jobbar du alltså. Här fant jag mitt arbete. Pikant. Ja. Fördes flottaste restaurang. Ja, med god utsikt över älva. Fantastisk. Thomas Holme Smådal, du har drevet mange ungdomsbedrifter. Ja, i min tid på videregående så hadde jeg vel 5 ungdomsbedrifter i lag med medelever i løpet av 3 skoleår. Det er litt av en bragd, synes jeg. Jeg er veldig spent på å høre litt om hva du har lært med det å drive ungdomsbedrift. Jeg vet jo at du er en anerkjent kokk her i Sunnfjord-området, veldig etterspurt. Så jeg gleder meg til å høre mer om hva du har lært, og i dag så skal du lære meg noe. Ja, du hadde ett ønske, og det var å lære skikkelig heimelaget karamellpudding, og det skal vi få til. Her er da ett produkt av ett års ungdomsbedrift. Det var da vi gikk på matfag, da lagde jeg i lag med Silje, vi lagde kokebok. Læreren vår Hege brukte ett år, oppstartet bedrift, finne oppskrifter, ta bilder, lage avtaler med prenteverket i Flore, så til slutt resulterte i oppskrifter i stivperm. Så her er det masse forskjellige oppskrifter med bilder. Hele boka er redigert selv. Alle bilder er tatt på en lokal gård, Nysna i Gaular, i bitenes kulde. Så det var litt av et opplegg. Jeg hører meg en gang at bare der ligger det veldig mye læring for deg som kokk, som du da er i dag. Og ikke bare kokk, du har flere fagbrev, du. Jeg er konditor også, så jeg har flere bein å stå på. Greta har med seg litt sånn dessert og kake på kjøkkenet her også. Kjempebra. Skal vi gå over på karamellpuddingen da? Det skal vi gjøre. Det jeg har gjort først er å varme opp litt melk. Det er veldig enkelt. 1 liter melk, 200 gram sukker, litt vaniljesukker med ekte vanilje. Men mens du står her og jobber, Thomas, kan ikke du si litt om det du lærte ved å ha ungdomsbedrift som er unikt i forhold til det andre du lærte på skolen? Først og fremst hadde vi veldig engasjerte lærere som var villige til å ta oss med på dette eventyret. Vi startet å få delt roller, sånn som vi gjør i vanlige bedrifter. Du må ha styreleier, du må ha dagleier, økonomiansvarlig. Og så var vi en stor gjeng, så vi var jo mange arbeidere, så vi delte på oppdraget vi tok og oppgavene. Første året så var det mer sånn produksjon av produkt. Vi hadde 0,5 tonn med kjøtt, så vi lagde til pølse til jul. Vi hadde også nesten 500 kilo med laks, filetside, som vi også lagde røyklaks av, varmrøkt, kaldrøkt, og gravlaks. Dette gjorde vi da bort til jul og til påske i løpet av det skoleåret. Hvordan har du tatt den kunnskapen med deg inn i kokke- og konditoryrket? Det handler jo der også om at du skal lage et produkt. Du må ha kunnskap om det, hvordan du har begynt med råvare, endt opp med et produkt som er ferdig til salg. I løpet av den prosessen så skal du da sette pris på det, du har råvarekost, du har arbeid, og så skal du gjerne lønne deg som er i bedriften, som en da får ut i løpet av året. Men Thomas, hva råd vil du gi til elever som i dag driver ungdomsbedrift, eller skal i gang med å drive ungdomsbedrift? Det som gjorde at vår klasse begynte med det, var jo at læreren var veldig engasjert å stå på, og da smittet det over på oss, og gjorde at vi ble engasjert i det å kunne skape noe. Og så må du satse litt på det, og det går gjerne litt fritid innimellom, og du skal... Men igjen blir det en veldig god gjeng, som resulterte at vi hadde penger, så vi kunne reise på en studietur og lære mer. Så vi var ute i Italia i en veke og åt god mat. Da har vi smeltet litt mer sukker, så da har vi i en liten skvett fløyte.
Så da er det bare å helle over varmsmetet. Varmsmetet er som sagt fordel, da går ikke så lang tid når den skal være i ovnen. Karamellpudding kan være en fordel å lage kvelden før, eller noen dager i forveien, for da får den karamellen som legger seg på botten litt tid til å smelte ferdig. Bra, Eivind. Nå har vi resultatet. Nå er jeg spent, altså. Nå er jeg spent. Du vet hvor glad jeg er i karamellpudding. Det har jeg sagt mange ganger nå. Men det er ingenting som er bedre enn en lun karamellpudding med litt lunk. Smelter på tunga, vet du. Bra konsistens. Ja. Det er magisk, Thomas. Det er magisk. Da skal du få oppskriften, så skal du få prøve selv hjemme. Ja, takk.